og fra svømming så skal vi nå over til turen. 16 år gammel Lotte Bø fra Holmen turen, hun ble nylig norsk seniormester. Og dette er en jente norsk turensport helt sikkert vil få masse glede av i årene som kommer. Jeg begynte med turen da jeg var 6 år gammel, men konkurranseturen da jeg var 7 år gammel. Det var fordi foreldrene mine meldte meg på det, og jeg har syntes det har vært veldig morsomt da. Det som er så fint med turen da, det er at man får nye utfordringer hele tiden. Man får alt lære nytt, og det er det som er morsomt da. Jeg var 12 år, så fikk jeg nesten alle førsteplassene, og så startet jeg jo som junior da, og da gikk det liksom fra 6., 4. og 3. plass og sånt. Og så nå i år så har det bare gått topp på nesten alt. Jeg kom på 3. plass i bom i nordisk, og 1. plass nå i NM da. Jeg er best i bom. Hvorfor jeg er det? Det er at jeg gjør ganske mye vanskelige elementer, som forlengs og flikk-flakk-salto og slike ting. Og jeg ble jo 3. best i Norden i bom, og fikk jo gullmedalje også i NM nå i bom da. Så jeg trener ganske mye på det også. Men det har jo mye med styrke og spenst og tøying også å gjøre da, så jeg er en del myk også. Hvis du vil bli en god turner, så må du jobbe hardt for det, og det har jeg fått til nå da. Jeg har trent hardt og gjort det jeg har fått beskjed om. Turen betyr veldig mye for meg. Det er nesten alt jeg driver med hele tiden. Vi får jo nye utfordringer hele tiden, og det er det som er morsomt. Lære nye ting og også streve litt da. Så mye svette, blod og tårer da. Ok, stopp. Ta hoppet om igjen. Pass på i hoppet ditt at du spenner i sats og landing og ikke slipper i ryggen. Hold i satsen og landing. Opp. Stopp. Bra. Stopp. Bra. Veldig bra. Videre. Fart. Kom igjen. Fart. Jeg trener ganske mye hver uke, men det varierer fra uke til uke og ferie til ferie. Da. Så jeg er opp mot 3 timer hver dag, eller mer eller mindre. Da. Det kommer helt an på hvilken situasjon vi er i. Det som skal til for å bli en god turner er jo først og fremst å vise at man har talent, at man gjør det man får beskjed om, gjør mye styrke og har god bevegelighet, og deretter tør mye av det man vil bedt om da. Målet mitt fremover er jo da å få være med i Nord-Europeis, som jeg ble tatt ut til i NM, og få en god plassering der. Og jeg vil også videre utover komme til EM da, prøve å kvalifisere meg til det.